Hei alle sammen, hjertelig velkommen tilbake til en ny video her på min kanal. Og i dag så skal vi spille et skummelt spill på Roblox som jeg har funnet. Jeg vet ikke om det er skummelt, fordi jeg har ikke testet det ut. Jeg har bare sett på forrige bilde. Så det blir artig. Oi, det så jo ganske creepy ut da. A scary story 2. Hei her med noen, oi, det er ikke meg, nei. Start story. Circus freak. Circus freak. Det er bare meg her. Jeg står... Det der er ikke meg. Hvordan tar jeg også? Jeg bare skjønner. Sånn har det vært litt bedre. Oi. Ok, han datt ut. Der er den som er klare. Nei. Det er jo ikke noe skummelt. Å nei! Han døtt. Jeg er doktor tydeligvis, ja. Jeg sjekker pulsen hennes. Not you too. Not you though. Å nei. Å nei, nå er jeg alene, men ja, sant. Han datt ned fra det. Jeg vil prøve den. Hvor vanskelig kan det være? Nei, jeg får ikke meg opp. Jo, der ja. Det kan jo være så vanskelig. Jeg klarte det. Tilbake da. Ja, jeg klarte det. Skjønner ikke. Det var ikke så langt ned da. Jeg mener sånn. Jo, det var ikke. De ser meg. Er Justin. Kind of figured. I thought he was being work here with a Jeff. Ok, det er skal tydeligvis være en skrekkhistorie da. Så jeg håper det er det. Oh my
gud, oh my god, oh my god. Okay, sounds good. I'll come back tomorrow. The next day. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Ja, nå kommer jeg på jobb, ja, sant? Og jeg kan ikke gå. Jo, der ja. Og jeg skal hoppe her. Og ja, altså når man går over her, så detter man i et nett. Så man ikke det. Ja, det var faktisk ganske smart. After what happened yesterday, mistakes happened sadly. But we need to continue the show. That is something. Okay. Let's set up. This time. Ja, det är bra. Okej. Hä? Ska jag starta från den sidan? Men han startar från den sidan. Ja, ja, okej. Jag har en sån skärm här som är lite sån rör. Mm-hmm. Ska jag bara göra det då? Ja, se hvor flink jeg er. Oi. Ok, så nå skal jeg tydelig kjøre det her i morgen. Så nu fick jag nyckeln. Wow, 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 wow. Oh, nej, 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 nej. Jeg skjønner. Jeg går tilbake til fullscreen. You're not scared, are you? Jo, jeg er veldig scared. Jo. I just didn't expect you. Skal opp på fingrene hennes. It's great, I feel more alive. Oh, that's good news, I'm happy for you. Does Thomas know you're here today? Thomas. Jeg er redd. Det er sånn. Ja. Sånn det. Åja, nei, jeg heter ikke. Åja, ok, det er Steve. Navnet mitt er Steve. Steve, is it?
You better not be lying to me, Steve. I'll be seeing. Oh ja. Heter Steve eller lyger att heter Steve? Åh, det er så skummelt. Åh, jeg liker det ikke. Åh. Åh, så nå jeg her oppe. Ingen andre gjør. Hey Justin, are you in there? Jeg er her. Sorry, I'm late. I have something to do. First. Thomas, hey. What's wrong? Why do you look startled? Nah, it's nothing. I thought you were Jeff. Jeff was here? Question mark. Yeah, he was. No. He was before, but Jeff gives me the creepies. What Jeff isn't really charming to everybody loves him. Why when I saw just he seemed to really I need to speak to him. I hope he's feeling well. That's the thing, apparently he's feeling better than ever. Who says that right after coming out from the of the hospital? He asked for my name, but I was too scared. I feel like it's your nerves kicking in. Just all right, thank you, Thomas. Okay, take it up. Okay, we'll put it there. No problem. Now let's get ready for this tonight's show. Nei, jeg vil ikke. Ikke si at jeg starter på det rommet igjen, det creepy rommet på en måte. Oh yes. Åh, oh, jeg liker det. Okay. Okay, jeg starter på rommet, men ikke med så creepy ting. Hey, are you ready for today's shot? I'll ask you. Yes. Well, okay, det står. That's good. You're feeling a little nervous. The show's starting soon, so get dressed and walk out when you're ready. I'll be waiting out there for you. Can I go? No. Oh. Problem at I can't go. I need to get ready before I go out there. Oh, the new one's gonna stop them. Det gir jo faktisk litt mening. Nei, I don't wanna make a plan. Hæ? Gjorde den seg tilbake igjen nå? Pysa? Jeg vil ha det. Ok, I'm ready. Ok, jeg går ikke selv. Jeg går ikke selv. Ok, jeg er tilbake. Now I know many of you might have heard what happened already, either on the news or by something. Velkommen.
Okej, får jag låta gå själv. Really look at everyone who made it. Och ska jag gå tillbaka igen? Now just in walk back for us. Jag hoppas jag klarar det. Go fatty for this special moment. Ah, det är blod! Åh nei, jeg fikk blod på meg, æsj. Justin, how are you doing in there? Bad feeling about this. Oj, han har blod i håret. Hoppe, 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 hoppe. Shh. Du, Thomas Jeff is in here. Ah! Oh my god! Oh nej! Ah! Thomas, kom och se lite på henne! Se nå! Ser du det? Ser? Det er det for det. Åh, det er jo den sangen til clownen på. På Piggy. Laugh while you can, cause you won't be laughing soon. What are you doing to do with us? Det är faktiskt den sången till Piggy. If we refuse, not do that. Them is. Can you please be our first contestant? Claim, what are you asking for? Is impossible. Gjør det. Nei, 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 nei,
kan man da... Nei! Nei... Ja, yes! Yes! Ikke gå alle sammen da. En kan være her. Nei, han død, tror jeg. Hæ? Thomas. Det var slutten. Ok, folkens. Hva han heter? Var det... Thomas? Klart det, klart det. Han død, tror jeg. Etter å ha... landet på pigen som Jeff la der. Men uansett, kanskje neste Halloween eller noe sånt at vi lager noe skummelt, for det her var ikke så veldig skummelt. At jeg sjekker ut på forhånd, kanskje noe Five Nights at Freddy's eller noe Slenderman eller Slenderina Granny, et eller annet sånt der. Så håper dere satt pris på denne lille Halloween-eventen på min kanal. Greit at jeg fikk ikke så veldig mye tid på å lage denne, fordi det er Halloween i morgen. Eller for dere som ser denne da, så er det jo Halloween i dag for dere, fordi denne kommer ut på Halloween. Men takk for at dere så på denne her videoen. Så det kommer til å gå premiere, som dere vet fra sammen. Men like videoen hvertfall hvis dere likte den. Og abonner på kanalen hvis dere ikke har gjort det allerede. Og så ses vi i en annen video, folkens. Ha det bra!